Hjertelig velkommen til Forus travbane i Stavanger. Ulsrud-tida har allerede vunnet denne dagen. Hun sto utenom V75, men nå er det V75 som skal starte. Vi har noen fantastiske hester på starttrekk. Bledu Gers i V75, 6 stor favoritt i V75. 5 er Agnes Ue, som Åsbjørn Tengsereid, Kuskran, Kuskrogs og Charleston Volo som klar favoritt i V75. 3 her i V75-1 så er det hjemmekusken Tom Erga som kusker 6 Dagfrøya som er favoritt. Vi gir ordet til Ola Slottsveen. Da starten godt for V75-1 championløpet i hoppekøppen. Opp med galopp for nummer 1 Himalaya. Det er 6 Dagfrøya som stikker til tet foran 2 Polly Tulla 3 Honanas Marcel. Galopp ble det for 5 Remix på startsiden. Kommer inn i svingen 4 Langland Spika oppe som 5. Her kommer 12 Nessiofryd som har fått en pangstart. Solberg kjører rett fram. Drar med seg 10 Møller Victoria innledningsvis. 7 Torpa Oda også med en bra start. Deretter følger nummer 9 G. Sola. Så noen lengder ned til 13 Nuberg Lisa sammen med 5 Rymix Åte Årdals Blesa. Tidlig selskap for 6 Dagfrøya når nummer 12 Nessiofryd kommer opp utvendig. 500 meter, såpass som 26,3. Da har vi runden igjen til mål. 6 Dagfrøya seg side om side med nummer 12 Nessiofryd. I rynk på lederen sitter nummer 3 Honanas Marcel. Andre par utvendig 10 Møller Victoria. Stor galopp har det vært for 11 Lomeperla. Vi har som fjerde hest nummer 2 Polytulla. Det er blitt noen lengder ned til 7 Torpa Odaf, som følges av 9 G. Sola. I køen så galopperer 4 Langland Spika. Ut på den siste siden, fremdeles i ledelse 6 Dagfrøya, har en halv lengde til i annen spor nummer 12 Nessiofryd. I annen utvendig sitter hele tiden 10 Møller Victoria med nummer 3 Honanas Marcel i lederyggen. 5. fortsatt nummer 2 Polly Tulla. På vei opp mot den siste svingen, 6 Dagfrøya svarer opp nummer 12 Nessiofryd. 3 Honanas Marcel er med bak disse sammen med 10 Møller Victoria. Par lengder ned til 2 Polly Tulla, 3-4 lengder ned til 7 Torpa Oda, 9 G. Sola. Gjennom svingen, 6 Dagfrøya prøver å riste av seg nummer 12 Nessiofryd, klarer ikke det. Nessiofryd er fortsatt med og strider. Det blir en par lengder ned til nummer 10 Møller Victoria. Nummer 3 Honanas Marcel ser ikke ut som noen vinner. Tidlig på oppløpet så kommer 6 Dagfrøya i front. Har fortsatt en lengde ned til nummer 12 Nessiofryd som skal forsøke et siste støt. 6 Dagfrøya, nummer 12 Nessiofryd prøver igjen. Fortsatt 6 Dagfrøya, 12 Nessiofryd nærmer seg litt opp mot mål. 6 Dagfrøya, 12 Nessiofryd nærmer seg veldig mye, og Solberg fester grepet 50 fra mål. Nummer 12 Nessiofryd foran 6 Dagfrøya oppe på tredje mellom hester 10 Møller Victoria. Samara i oppkjøringen her, og bilen slipper feltet. Innvendig nummer 1, Lala. På utsiden 2, Kenrik
Bekk BR. Utenfra kommer 7 Broadway Salt, 6 The Pirate. Inn mot svingen så har vi nummer 1 Lala i føringen. Trykkes av nummer 2 Kendrick BR. Galopp for favoritten 6 The Pirate. Borte er 5 Miss Samara. Nummer 1 Lala leder han her ut av svingen foran 7 Broadway Salt. Vi har utvendig da nummer 2 Kendrick BR. Han utvendig 3 Miljøer Experience. Tredje sti anspor innleder 10 Vogue Face. Deretter har vi innvendig nummer 9 Muscles Else 500 meter 13,4. Vi kommer opp mot den andre svingen. Så er det 12 Drogba, 11 Drogba Division som avslutter. Har en par lengder ned til Duon 11, 8 Egon Lobel 6 The Pirate. Det er en pigg nummer 1 Lala som går 1200 meter fra mål. Rygg på lederen 7 Broadway Salt. Først i anspor hele tiden nummer 2 Kendrick BR. Annen par utvendig for nummer 3 Miljøer Experience. Tredje utvendig 10 Vogue Face. Til 1000 meter kommer de her. Anført av nummer 1 Lala. Kilometertiden er 15,6. En runde igjen til mål med 7 Broadway Salt i rygg på lederen. Utvendig 2 Kendrick BR. Annen utvendig 3 Miljøer Experience. Tredje innvendig for 9 Muscle Else. Fjerde innvendig 8 Egon Lobel. Tredje utvendig 10 Vogue Face. Deretter i anspor 11 Drogba Division fullt av 6 The Pirate. Straks ut på den siste borte langsiden fortsatt så er det Christina Marie Tilpen Lala. En Lala fra tredje utvendig for 10 Vogue Face marsjordre. Det er nummer 1 Lala nedover den siste langsiden i rygg på lederen sitter nummer 7 Broadway Salt. Hele tiden utvendig nummer 2 Kendrick BR via sporene fortsatt nummer 10 Vogue Face. Det er nummer 1 Lala opp mot svingen. Nummer 2 Kendrick BR går i nærkamp. Lenger ut kommer nummer 10 Vogue Face. I sporene på vei fram 11 Drogba Division. Mellom hester 3 Miljøer Experience. Med grep i anspor 2 Kendrick BR. Lenger ut kommer en godt gående nummer 10 Vogue Face. Bakfra forsøker også 11 Drogba Division. Tilbake kommer nummer 6 The Pirate. Det er nummer 10 Vogue Face som har grepet her når det gjenstår 100 meter igjen til mål. 10 Vogue Face innvendig prøver han igjen nummer 2 Kendrick BR. Lenger ut kommer nummer 6 The Pirate. 10 Vogue Face 6 The Pirate kommer nærmere og nærmere inn mot mål. Og på streken 6 The Pirate eller 10 Vogue Face. Fordel The Pirate. Bilen slipper felt innvendig nummer 2 Dan Delion Bonanza med nummer 3 Mighty Boy på utsiden lenger ut 6 Goldeneye SF. Nummer 3 Mighty Boy til tet med 6 Goldeneye SF pressende på utsiden inn i svingen. 2 Dan Delion Bonanza har tatt plass i rygg på lederen og utvendig andre par 4 Charleston Volo. Deretter følger vi som 5. nummer 5 Deep Seal Lucky fullt av 9 Custom Cash 10 Fortnite 7 Thai Man Hatten 8 Thai Harlem. Det kjøres der fremme med
kraftig tryck nu från nummer 6 Golden Eye SF som övertar och Golden Eye SF reiser av går i trav 500 meter på kilometertiden 1.09 blank. Nummer 6 Golden Eye SF har en 3-4 längder ner till 3 Mighty Boy som tredje på innerfilen har vi 2 Dan De Leon Bonanza främst i anspår 4 Charleston Volo. An utvändig 5 Deep Sea Lucky tredje i anspår 9 Custom Cash. Fjärde utvändig 10 Fortnite fullt av nummer 7 Thai Manhattan avslutar gör nummer 8 Thai Harlem. 1200 meter igen till mål är det hela Bergens Ove Wassberg med sejersmaskin Golden Eye SF som strax ska upp till första 1000. En 1000 meter Golden Eye SF har öppnat på kilometertiden 13,7. Rygg på ledaren runden fram mål 3 Mighty Boy. Först i anspår 4 Charleston Volo. Tredje på innerspår 2 Dan De Leon Bonanza. An utvändig 5 Deep Sea Lucky. Tredje utvändig 9 Custom Cash fullt av 10 Fortnite. Därefter följer 7 Thai Manhattan 8 Thai Harlem. Strax ut på den sista långsidan. Hon är fortsatt pigg nummer 6 Golden Eye SF. Har en 3-4 längders led. Ned till 3 Mighty Boy, 4 Charleston Volo. Det är problemer för nummer 2 Dan De Leon Bonanza som fjärde nummer 5 Deep Sea Lucky. Det är från dype kommer då nummer 10 Fortnite. 10 Fortnite fort på väg fram in mot den sista svingen så galopperar nummer 10 Fortnite. Det är fortsatt nummer 6 Golden Eye SF runt den sista svingen har en par längder ner till nummer 4 Charleston Volo som är den enda som kan följa. 5 Deep Sea Lucky upp och tredje föran 3 Mighty Boy, 9 Custom Cash, 7 Thai Manhattan, men in på upplöpet är det 6 Golden Eye SF. Har en par längder ner till den angripande 4 Charleston Volo. 6 Golden Eye SF fortsatt. Charleston Volo försöker att gå i närkamp. Gör det också. Invändig 6 Golden Eye SF på utsidan. 4 Charleston Volo mot mål. 4 Charleston Volo! ...2022-utgaven av Leif Saltes minneløp er i gang. Nummer 2 Nylund til Tet med nummer 3 Sigve HR på utsiden, lenger ut 4G Tore. Deretter følger 5 Colleague Sodin 1 Åspik. Og bak disse med 6 Prinsen og 7 Nelson Anton som har kommet godt i gang fra tillegg. Godt i gang også fra 2 tillegg nummer 9 Balderodin som har en parter lengder ned til 8 Kavaleren. Da galopperer nummer 1 Åspik. Problemer også for 6 Prinsen som tapper litt terreng og ligger litt bak sammen med Kavaleren. I front har Vidar Hope kommet seg til kommandoplass med nummer 3 Sigve HR foran 2 Nylund med 5 Colleague Sodin som tredje som fjerde 4G Tore som femte 7 Nelson Anton avslutter hovedfeltet gjør nummer 9 Balder Odin. 3 Sigve HR fra streken åpner 500 på 1.30,4. Leder ryggen 2 Nylund. Så har vi en par lengder ned til 5 Colleague Sodin som utvendig har 7 Nelson Anton.
Han drar med seg nummer 9, Baldrodin, til annen utvendig. Innvendig fjerde 4G, Tore, så 20 meter ned til 8, Kavaleren 6, Prinsen. 1200 meter igjen til mål, søker han farten litt her nå. Vidar opp med nummer 3, Sigve HR. Da kommer nummer 7, Nelson Anton Stormene. Annen utvendig 9, Baldrodin. Ryggleder 2, Nylund. Innvendig 3-5, Kolix, Odin. Følges der av 4G, Tore på innerspor. Par lengder foran 6, Prinsen. Nye to lengder ned til 8, Kavaleren. Første 1027,7. Da galopperer nummer 7, Nelson Anton, når det gjenstår runden. 3 Sigve HR da i front foran nummer 2, Nylund, utvendig 9, Balderodin. Som fjerde følger 5, Kolix Odin med nummer 4, G-Tore bak seg. 7, Nelson Anton galopperer igjen. 8, Kavaleren har nærmet seg de første nå. Kommer opp og angriper oppe som sjette hest nå ut mot den siste langsiden, hvor 3 Sigve HR er fortsatt i front. 9, Balderodin er først i annen spor i rygg på lederen 2, Nylund. 3, 4 lengder ned til 5, Kolix Odin, 8, Kavaleren, så 4G, Tore. Nummer 3, Sigve HR, han går, kjører alt det går her nå, Vidar opp. 9, Balder Odin nærmer seg litt og litt i annen spor med 2, Nylund i lederryggen. 8, Kavaleren jakter bakfra med noen lengder bak de 3 første. Men det er fortsatt 3, Sigve HR opp mot svingen. Foran 2, Nylund, 9, Balder Odin i utvendig posisjon. Bakfra kommer nummer 8, Kavaleren. Han kjører det går her fortsatt, Vidar opp. Han har en par lengders ledelse nå ned til 2, Nylund, som ikke vil gi seg. Han henger godt på. Balder Odin har måttet slippe med noen lengder. Kavaleren galopperer. Det er nummer 3, Sigve HR, med et klart grep. Like og enda mer klare han er 2, Nylund. Det er langt ned til Balder Odin. Det er nummer 3, Sigve HR, nedover oppløpet. Har en 2-3 lengder ned til nummer 2, Nylund. Nummer 3, Sigve HR og Vidar Hoppe vei inn til seier i Leif Saltes minneløp. Trener Jan Christian Øverdal. Det er Marit Cecilie Støen og Frode Jonsen som er de glade eier oppdrettere. Vinner foran 2, Nylund, 3-8. Kavaleren. Midtbeløp i hoppedivisjonen, travavelløpet, det er V75-5. Nummer 3, Tersvajana, stikker til tet foran en Agnes US. Tengsareid resolutt ut i dødens med nummer 1, Agnes US. Svein Ovald Vossberg står i bøylen for å ville ha lederyggen på favoritten. Kommer de her rundt svingen, så er 2 Sahara Breeze med som tredje. Fjerde er 4 Princess T, fulgt på innersporet av nummer 10, Sorella Rick. Deretter på innerspor også nummer 5, Trusty Lightning, først i anspor 9, First Never Follows. Ut av taktene nummer 11, Muscle Dream i tredje utvendig blir det når nummer 5, Trusty Lightning, kommer seg ut etter spor. Lengre bak ser vi 6, Nelson, Bright Eagle, tretten Quick Step O. Der er også etter Charming Boom Bay. Vi har en 500 meter på 19,6. Det er 7 Song of E-Line som avslutter feltet. Nummer 1, Agnes US, med 3 Tersvajana i ryggen, med 2 Sahara Breeze som tredje på innerspor. Innvendig fjerde 4 Princess T. Først i ansporen i First Never Follow, samt par utvendig 5 Trusty Lightning. Så har vi 50 innvendig på nummer 10, Sorella Rick. Han utvendig sitter 5 Trusty Lightning. Vi har tredje utvendig 11 Muscle Dream. Fjerde utvendig 6 Nelson Bright Eagle. 1000 meter 17,3. Videre i anspor ser vi 13 Quick Step O når vi er ut på den siste runden.
Og det anført av favoritten en Agnes US, hele tiden med tre Tashvayana i ryggen. Først i ansporen i First Never Follows, han utvendig for nummer 5, Trusty Lightning, foran 11, Muscle Dream. Fjerde utvendig 6, Nelson Bright Eagle. Femte utvendig 13, Quick Step O, fullt av nummer 7, Song of E-Line. Nummer 1, Agnes US, nedover den siste langsiden, stikker til Zenon Legder. Når nummer 11, Muscle Dream, setter inn angrepet fra køen. Da går også 6, Nelson Bright Eagle. Inn mot svingen går også 13, Quick Step O. En bit fram til nummer 1, Agnes US, inn i den siste svingen, der 11, Muscle Dream jobber seg opp som annen. Tre der, så langt, 3, Tashvayana. Fortsatt via sporene 6, Nelson Bright Eagle. Via fjerde kommer 13, Quick Step O. Men de er langt, langt fram til nummer 1, Agnes US. Agnes US som kommer 2-3 lengder foran 11, Muscle Dream. Langt ut kommer 13, Quick Step O, med en sugende finish. Det er nummer 1, Agnes US. Her kommer 13, Quick Step O, som var den største farten. Vidar Hoppare reiser ifra nummer 13, Quick Step O, til Jan Gunnar Isa. Helt overlegen vinner foran nummer 2, Sahara Breeze, 1, Agnes US. Dukker du opp igjen, Vidar, og denne gang var du ikke særlig påaktet av spillerne Quick Step O, og en voldsom fin avslutning av hesten. Ja, det var det. Det var jo en veldig overraskelse for meg også. Han, det som jeg så på siste, jeg var inne og kikket på siste løpet han synes på Bjerke, det gikk mot gode hester, og da hadde han faktisk en ganske fin avslutning på en relativt bra tid, men det er klart det var langt bak her, og annen rekke på tillegg. Det så tungt ut, så tempo synes jeg egentlig ikke var spesielt høyt heller til å begynne med, så jeg hadde egentlig ikke noen ambisjoner før midt i siste svingen. Da kjente jeg at jeg hadde litt å kjøre med, men trodde det kanskje skulle bli for langt frem til Åsbjørn, men det var tidlig på oppløpet, så hadde jeg jo mye større fart, og han vant jo faktisk lett til slutt, så all ære til eieren gjort en strålende jobb. Ja, for det ble langt frem som den er på, men ned oppløpet var voldsomt og en skjøyt fart. Ja, det gjorde det, så det ble faktisk lett til slutt. Når det langt nede på rangeringslista, så er det kanskje også ekstra gledelig å vinne? Ja, det er klart. Det er jo hyggelig å vinne med outsider, og det er jo det som gjør det spennende med for spillere nå. Gratulerer så mye med en flott seier, Vidar. Tusen takk. Skal få fram Jan Gunnar Aaby. Quick Step O tar seg av et V75-løp. Det må være stort. Ja, det kan ikke bli større. Nei, det er ubeskrivelig. Toppkusk. Det var det som gjorde utslag. Men avslutningen i dag, den var fenomenalt bra. Ja, jeg har aldri synt sånn en fart før på oppløp. Det var ikke det, så jeg håpet du skulle kjenne igjen foret i fronghesten. At du skulle ta i ekstra når vi var kjørt. Hvor stort er det å vinne V75? Det er det største som kan oppleves. Det er større enn 4-årsløp med Mexikos dag. Nei, det var helt utrolig. Men det var jo svært det også, selvfølgelig, selvfølgelig. Jeg skal ikke underslå det. Gratulerer så mye. Takk, takk. Jan Gunnar Isa, Vidar Hop og Quick Step O som tar seg av V75-5. Stor overraskelse i spillet. Vi gratulerer.
bilen, slipper de av gårde innvendig nummer 1, Billsman. Utenfra kommer 2, Lexington Hall. Lenger ut i banen kommer også 5, Deep Sea Dream. Langt der ute, nummer 7, Always On Time. 2, Lexington Hall i front. Fort kommer nummer 7, Always On Time, som skyller rundt alt og alle og går til tet her gjennom svingen. 7, Always On Time foran 2, Lexington Hall med som tredje på innerspor nummer 1, Billsman. Først i hans spor 6, Floris Baldwin. Vi kommer her på den bortre langsiden. Deretter følger vi via anspor nummer 4, Island Life, fullt av 3, Blade Gers. Første 500 meter går på kilometertiden 109,6. Anført av nummer 7, Always On Time, på vind mot den andre svingen foran nummer 2, Lexington Hall. Først i anspor 6, Floris Baldwin. Tredje innvendig 1, Billsman. Fjerde innvendig for nummer 5, Deep Sea Dream. Han utvendig 4, Island Life. Tredje utvendig 3, Bledigers. Fullt av nummer 10, Donatomite. Så har vi innvendig nummer 9, Conquestador BR. 1200 meter igjen til mål. Han har tempet så godt han kan her, Tom Erik Solberg, med nummer 7, Always On Time, som har en lengde ned til 6, Floris Baldwin. 2, Lexington Hall i ring på leder. En 4 Island Life i han utvendig opp til første 1000 meter, dempet til 13,8. Tredje utvendig 3, Bledigers, fullt av nummer 10, Donatomite. Tredje innvendig 1, Billsman, fullt av 5, Deep Sea Dream, Nikon, Questador, BR. Straks ut mot den siste bortre langsiden. Kjetil Helgestad trente nummer 7, Always On Time. Leder han foran 2, Lexington Hall 6, Floris Baldwin. Klar til angrep, 4 Island Life. Tredje utvendig for 3, Bledigers, fullt der av nummer 10, Donatomite. Tredje innvendig har 1, Billsman, fullt av nummer 5, Deep Sea Dream, Nikon, Questador, BR. Drar i snorene, gjør Solberg, og nedover der mot den siste svingen med nummer 7, Always On Time. I rygg på lederen 2, Lexington Hall. Først i anspor 6, Floris Baldwin. Han kommer flyvende nå, nummer 3, Bledigers. 3, Bledigers via tredje spor rundt den siste svingen. Mangler luke, gjør nummer 1, Billsman. Trekker seg, gjør 4, Island Life. 7, Always On Time. Fremdeles i front ut mot oppløpet. 6, Floris Baldwin er lengden bak. Lengden bak den, nummer 3, Bledigers. Deretter 2, Lexington Hall. Floris Baldwin råsterk på utsiden av 7, Always On Time. Forsøker, gjør Bledigers. Så nærmer seg Floris Baldwin. Bledigers side om side inn mot mål. Det tetter ordentlig til. Det er Malmin, tror jeg, med nummer 6, Floris Baldwin. Fra dødens? Oi, fra dødens. Det er dritbra. Å, fy faen. Å, herregud. Jeg er så sykt stolt av den hesten. Han er så god. Å, for meg. Å. Det var litt av en måte han gjorde på i dag. Det var kjempebra. Han er så god. Ja, det var kjempebra. Virkelig, virkelig bra. Det er lenge siden han vinner løp fra dødens på en måte, men så det var helt sykt bra. Det er så gøy. Gratulerer da. Tusen takk. Bilen slipper i vei feltet.
Det kjøres på mange hender her innledningsvis med nummer 1 Mojito Brigada to Only Be Kind to Me. Lenger ut kommer nummer 5 Bad Night Callsoul. 5 Bad Night Callsoul gikk uventet til tett foran 1 Mojito Brigada. Fremst i andre sporet 7 Kiss My Muscles. Inn i den første svingen galopp for 6 Anders US. Lenger bak 9 Gassin Am. Men vi kommer her ut av svingen med nummer 5 Bad Night Callsoul i front foran nummer 1 Mojito Brigada. Det er blitt en par lengder ned til 4 Jon Snow. 500 meter går på kilometertiden 1.08,4. Vi har fjerde innvendig nummer 2 Only Be Kind to Me. Her kommer flyvende nummer 10 Caruso. Overtar posisjonen som første stjernespor foran 3 Gianluca BR, tredje utvendig 4 Jon Snow. Fortsatt i rygg på lederen nummer 1 Mojito Brigada, deretter 7 Kiss My Muscles, 2 Only Be Kind to Me, Sony Gassinam innvendig 11 HM Lovely Comers. Nummer 5 Bad Night Callsoul nedover den siste langsiden. Via anspor kommer 2 Only Be Kind to Me, drar med seg han utvendig nummer 10 Caruso. Vi skal straks opp til 1000 meter, fortsatt i fint driv nummer 5 Bad Night Callsoul som åpner 1000 på 11,2. På vei inn mot den siste svingen nå nummer 5 Bad Night Callsoul. Rygg på lederen 1 Mojito Brigada. Gava utvendig, nummer 2, Only Be Kind to Me. Deretter T. Caruso. Forsøker gjøre 4, Jon Snow. 5, Bad Night. Callsoul kommer her ut av svingen foran nummer 1, Mojito Brigada, som får det fine løpet. Bakra forsøker nummer 4, Jon Snow. 5, Bad Night. Callsoul angriper save nummer 1, Mojito Brigada. 5, Bad Night. Callsoul fortsatt der fremme. 1, Mojito Brigada forsøker å gå i nærkamp. Fortsatt 5, Bad Night. Callsoul. 5, Bad Night. Callsoul inn mot Brigada. Det er Kramer. Bad Night. Night Callsoul. Det ble Glenn Kramer Stenberg og Bad Night Callsoul som satte kroken på V75-døra denne lørdagen. Noen strålende prestasjoner, Charleston, Volo, ikke minst Floris Baldwin som vant Kjell Åkonsen i V75-6 allerede til tirsdag. Så er vi på plass fra Bjerke. Følg oss på hashtag V75 fra klokken 17.45 på gjensyn.